64. 64. Nektelse 1. Nektelse 1. Jeg forstår ikke det ordet. Jeg forstår ikke det ordet. Jeg forstår ikke den setningen. Jeg forstår ikke den setningen. Jeg forstår ikke betydningen. Jeg forstår ikke betydningen. Læreren. Læreren. Forstår du læreren? Forstår du læreren? Ja, jeg forstår ham godt. Ja, jeg forstår ham godt. Lærerinnen. Lærerinnen. Forstår du lærerinnen? Forstår du lærerinnen? Ja, jeg forstår henne godt. Ja, jeg forstår henne godt. Folk. Folk. Forstår du de folkene? Forstår du folk? Forstår du de folkene? Forstår du folk? Nei, jeg forstår dem ikke så godt. Nei, jeg forstår dem ikke så godt. Venninnen. Venninnen. Har du ei venninne? Har du ei kjæreste? Har du ei venninne? Har du ei kjæreste? Ja, det har jeg. Ja, det har jeg. Dattera. Dattera. Har du en datter? Har du en datter? Nei, det har jeg ikke. Nei, det har jeg ikke.